Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det er odd, det er laget i hjertet mitt. Og Fantøve, Alexander, 3-1 mot Stabæk I siste kamp. En liten oppmuntring på tampen av en veldig svak høst. Ja, altså, det jo alltid deilig å avslutte med en seier, særlig når vi har hatt en nedtur som vi har hatt. Altså, jeg tror gutta var gira på å gå ut på en god måte, og det synes jeg de viste I dag, selv om det ikke vanskelig å se hvorfor Stabæk ligger der de ligger. Så det var en ærgjerrig gjeng der ute I dag som... som var offensive til tider, som tok duellene, og som for en gang skyld var ganske skarpe for en mål. Mm. Du var ute på banen rett før avspark her, og delte ut Oddranes årets spiller, årets unge spillerpris, og det var noen på tribunen bak meg som sa at det burde vært Bakenga, men jeg så størrelsen på den pokalen, så skjønner jeg at ikke Oddrane ville betale porto til Japan med den. Uansett så spilte du kanskje Bakenga litt for få kamper til å være med I den kåringen. Det ble Sander Svensen. Kan du si litt om hva dere tenkte da? Altså, Sander Svensen jo en spiller som har stått frem egentlig i hele år, I hvert fall I de periodene han har spilt her. Han har vært et uromoment på sin kant. Han har begynt å score mål. Det har vel blitt noen 8-9 mål, det vel? Og han står frem som den rutinerte spilleren som han skal være, og har tidligvis dratt lasse og dratt med seg et ellers ganske tungt oddlag. Så synes han har vært et lysglimt, og da fortjener han prisen her I år. Konrad Wallem, årets unge spiller. Litt av begrunnelsen der. Altså, Konrad kom jo ut av ingenting. Egentlig, han ble hentet fra Arendal før sesongen, og vi hadde vel egentlig ikke så veldig mange forventninger til han. Men han har jo fått spilt seg inn nå, og jo en type som veldig lett å bli glad I. Altså, han hardt arbeidende, han jager ball hele tiden, og han litt på samme måte som Svensen, så skaper han ofte noe ubalanse, selv når han spiller på kanten, og han viste jo som I dag at han kan score mål, og det jo noe vi trenger. Mm. Blitt bedre og bedre egentlig utover I sesongen, synes jeg. Blant annet første gang jeg synes at Konrad var veldig god, var borte mot Vålinga I køppen. Ja. Kromman har ikke noe satt fart inn I rom. Det er ikke mange andre som gjør det på Odd nå. Nei altså, han jo en bakromspiller. Altså, han vel I grunnen den eneste som man kan slå litt på, som man kan finne det bakrommet og skape farligheter der. Mm. Mm. Du skal også få lov til å velge deg da, en deilig Odd-gave som ligger under treet. Den trenger jo ikke være plass til gaven inni den gaven som du ser foran der, men en nyhet, en spiller eller hva som helst som du kan ønske deg til Odd, hva ville det vært, eller hvem ville det vært? Uff, det er mye jeg har lyst på der også. Men det klart, jeg... stå litt mellom en ny stopper og en ny... Nei, jeg vil ha Svensen til neste år. Permanent? Ja, det vil jeg. Det høres ikke så gærent ut. Fra en hyggelig tanke til en ikke så hyggelig. Så får du lov til å gi terningkast på årets Odd-sesong. 2021. 13. plass. Hva dommen? Det vel vanskelig å si noe mer enn to, egentlig. Altså, av den simple grunnen at vi ikke rykker ned. Men det klart at det har vært en gedigen skuffelse hele sesongen. Vi ble nok redda inn av at Bakenga spilte for oss frem til sommeren. Hadde det ikke vært for det, så hadde det sett knalltøft ut. Da skal du ikke se bort fra at vi og Stabæk hadde byttet plass. Og fortsatt med I køppen da, må ikke glemme det. Det kan jo bli en pokal her. Jo da, det klart det. Den har jeg som mentalt så har jeg lagt den litt sånn til side. Fordi det liksom sånn når det blir en delt køpp og alt det greiene her, så... Delt ja, dagsverk. Ja, det hadde ikke gjort noe det om jeg hadde vinn I køppen et par ganger neste år også. Nei.
Ja, men det er bra, Alexander. Takk skal du ha, og god jul. Ja, god jul.